Dette her var dritbra. Ja! Gratulerer, du videre X-Factor! Akkurat nå ser det ut som en veldig følelsesladet Marion. Hva skjedde akkurat der? Nei, det veldig det berg- og dalbane med meg på audition. Det så man jo på klippet. Det liksom alt fra at jeg sint til grining til at jeg ler meg i hjernen. Så jeg glemmer egentlig av at kameraene der, for jeg sånn inne i min X-Factor-boble og koser meg og synes det så gøy å være med. Så jeg hentet at jeg hadde litt angst neste morgen, bare, å nei, hva gjorde jeg? Liksom, hva sa jeg? Jeg har ikke peiling. Har du virkelig begynt å gråte skikkelig under innspillingen så langt? Ja, jeg grein skikkelig på Bergen audition. Da grein jeg skikkelig. Og så klart, nå har vi jo kommet ned til de 12 finalistene, og det ganske hardt å gå helt ned til 12, for det veldig, veldig mange flinke, så det har vært litt tårer på veien der også. Hvorfor begynte du å gråte så ille på den ene gangen? Jeg vet ikke, jeg kan ikke snakke sånn generelt om en deltaker, så får jeg se det på TV. 3. september. Hei! Listen, baby. When everything was falling apart, hør meg hva som skjer. Time by you. Det er jo ikke nærheten! Det er ingenting X-Factor å gjøre. Jan Fredrik, han griner ikke. Jo, altså det du snakker om den auditionen her i Bergen, den og det tror jeg kom på første programmet, som begynner da 3. september på TV2 klokka 8. Men da er det liksom, vi har holdt på hele dagen, så kommer det altså en inn, som vi synes bare synger helt fantastisk. Og så var det to av de andre, uten å nevne navn, som var uenige med oss i at dette var jævlig bra. Og da begynte først Marion, og jeg ble altså så rørt av det som skjedde, og at Marion ble rørt. Så da begynte jeg å grine, så vi var sånn egen sånn sippekor på hjørnet og sånn. Og bare holdt ut av greien og greien, og klarte ikke å si noe. Det kokte seg helt til, da. En av de gangene vi var helt enige. Ja. Nå er det fortsatt Jan Fredrik som er den strenge mannen i panelet. Jeg må spørre deg, du har ikke vært med før, så. Nei. Altså, Marion har jeg sett på, så altså, jeg vil jo si at ikke sant? Jeg spiller jo ingen rolle i forhold til at jeg jo den jeg er, så min direkte tilbakemelding og min direkte opplevelse av det som skjer, det er jo det jeg formidler. Det som er så fantastisk er at de tre andre er like sterke på sin måte av å formidle det de hører. Og det er veldig bra for, jeg tror folk har liksom på en måte opplevd meg mange ganger, og vet sånn at jeg er direkte. Men å høre deres måte å gjøre det på er veldig, veldig, hva skal jeg si, veldig... Jeg kanskje gjør det litt på en mer ordentlig måte, da. Det er litt rundere. Ok, da skal vi dette ta litt på. Det er litt rundere og snillere, da. Og Fredrik er ganske rett på, da. Men det er jo deilig det også. Jeg bare klarer ikke å være sånn. Og det er veldig deilig at ikke du klarer.